Weber Saint-Gobain har fått lagd en rekke BIM-objekter for Arkicad. Det inkluderer da lek av ventipipe, komfortgulv, lydgulv, byggeplank og forskjellige veggtyper. Brukergjennomsnittet er veldig enkelt, slik at de enkelte arkitekter og andre som laster ned det her, kommer fort i gang med å bruke objektene. Det vi ser her nå er da leka blokk og en del andre veggtyper som finnes nedlastbart. Blant annet isoblokk. Her ser vi da litt mer hvordan vi bruker det i praksis. Og her har du da en byggeplank. Arkitekten eller ingeniøren eller de andre som bruker det her kan gå inn i innstillingsboksen. Objektene er parametriske, og de kan da stilles inn til å være forskjellige typer byggeplank. I tilfellet her så drar man bare ut hvor mange man vil ha. Og så vil man ha et hull. Her kan man stille inn lengda, eller overstyre lengden, slik at man får custom lengd også. Tykkelser og dekketype, Lillestrøm eller Vestnes. Og antall. Hvis man ser på oppbyggingen, så kan man da stille inn alle typer lyddekke, komfortgulv osv. direkte i ett og samme objekt. Så det objektet her er svært intelligent. Nå tok jeg litt hull. Skal ha en hull til en trapp. Og her ser vi den fordelen med BIM-objekter og parametri. For det tredje så ser du at nå har blitt et hull. Her ser vi bruk av leka ventipipe. Kommer inn i innstillingsboksen, og brukergjennomsnittet er veldig enkelt. Her kan man stille høyde, og hvordan tak møter pipe. Hvor er røykerøret? Hvor er rengjøringsdøra? Hvor høyt står den? Hvor høy er sjølve pipa? Man kan også stille inn hvordan skravur og andre vises i plan, slik at det blir også bra på utskrift. Alle disse objektene for leka er lagd av Graphisoft Norge. Vi produserer både for Arkicad, Revit og også IFC. Ta kontakt med oss.